Hei og velkommen til hjemmetrimmen med meg. Vi skal trimme litt sittende og litt stående. Og så har jeg tatt med meg et lite hjelpemiddel, og det er faktisk støvsugestanga mi. Noe mer trenger vi ikke å gjøre, og du behøver ikke å ha stang heller. Jeg legger den bare der på siden, for vi skal bruke den litt etter hvert. Vi skal begynne sittende, og så skal vi opp og stå litt grann, før vi setter oss ned igjen, og så skal vi leke oss litt med støvsugestanga. Trening behøver ikke å være så komplisert, og det behøver ikke å være så hardt, men en aktivitet og bevegelse for kroppen gjør godt, og er godt også, så vi ikke stivner helt opp. Vi skal begynne sittende, som sagt, på en stol. Du kan gjerne sitte med ryggen godt inntil rygglenet. Jeg har litt stor stol og er litt kort i beina, så jeg setter meg litt ut. Men jeg sitter rett i ryggen, og så tenker jeg inni hodet mitt at jeg skal suge navlen inn til korsryggen. Det er fordi at jeg skal på en måte koble på magemusklene mine. For dette er kjernemuskulatur som hjelper oss i hverdagen til at vi ikke faller og holder oss opp og sånne ting. Og de trenger jeg å styrke litt, og da trekker jeg dem litt inn, og samtidig kan jeg puste. Vi skal sitte rett opp og ned på stolen, og vi skal begynne først med pusting. For pusting er veldig viktig når vi trener. De fleste holder igjen pusten når vi gjør noe anstrengende, men vi skal lære nå å puste selv om det blir litt anstrengende. Vi puster inn gjennom nesa og langt ned i magen. Vi puster inn. Pust ut. Fem ganger. Pust inn. Og ut. En gang til. Siste gang. Bra. Vi skal fortsette med pustingen. Vi skal ha med litt skuldre. Vi skal trekke skuldrene godt opp mot øra. Vi puster inn. Slipp skuldrene og pust ut. En gang til. Tilsammen fem ganger. Tre. Fire. Fem. Nå har vi fått pustingen i gang. Selv om det er litt overdrevent, så gjør det ingenting. Bare fortsett sånn. Vi begynner med første armen. Det spiller ingen rolle hvilken side du begynner med. Vi løfter opp samtidig som vi puster inn. Og ut. Inn. Og ut. Fem ganger. Tre. Fire. Fem. Bra. Motsatt. En. To. Tre. Fire. Og fem. Vi tar begge. En. To. Tre. Godt jobba. Fire. Og fem. Armen ut til siden. Vi løfter så høyt du kommer. En. To. Tre. Fire. Og fem. Bra. Nå skal vi begynne på toppen. Fem pustinger. Bra. Skuldrene opp døra. Fem ganger. Fire. Og fem. Nydelig. Høyre arm opp. Fem ganger. Puster inn. Tre. Fire. Og fem. Motsatt. En.